har alltid vært veldig interessert i holistisk helse gjennom mange, mange år. Og jeg begynte jo som homeopat da. Jeg gikk som homeopat i begynnelsen av 20-årene. Jeg har jobbet innenfor helse som sykepleier, intensivsykepleier, og jeg kjenner et behov for å bare utdype og bli mer kjent med begrepet healing og helhet som det er. Den har jo, altså den har gitt meg en større forståelse og økt bevisstheten min og hvilke potensiale som er i meg som menneske. Og også bevisstgjøring i forhold til hvordan jeg kan påvirke og hjelpe pasientene til å hente frem ressurser så de kan hjelpe seg selv. Fantastisk, positiv, nydelige, inspirerende lærere som har snakket om altså sterk forankring i fag og presenterte på en veldig forståelig og god måte. Så jeg er veldig inspirert av å ha gått på skolen. Absolutt, det er ingen tvil om det. Det er, altså i medisinske verden så tenker vi mange ganger stykkevis og delt. Det er også viktig, men det er også viktig å da trekke frem helheten, for da får du den helsefremmende biten helt, så det er helt indre planen. Musikere. Altså jeg vil jo si at de skal søke på skolen og gå her, fordi at da får de standarder for hva, da lærer de om hva healing handler om. Og de får standarder som de kan bruke og presentere healing med. Og du får, du utvikler måten du kan, ja, hvordan du kan jobbe med healing og med mennesker. Og det utvider jo, for din egen personlig utvikling også, så er det jo veldig viktig. Altså jeg vil jo si at de skal søke på skolen og gå her, fordi at da får de standarder for hva, da lærer de om hva healing handler om. Og de får standarder som de kan bruke og presentere healing med. Og du får, du utvikler måten du kan, ja, hvordan du kan jobbe med healing og med mennesker. Og det utvider jo, for din egen personlig utvikling også, så er det jo veldig viktig. Hva har vært den største personlige gevinsten som du har fått av å gå over utdanningen? Uten tvil økt bevissthet om det potensialet som ligger i oss mennesker. I forhold til det å hente frem ressursene mine og bruke de. Og bli klar over hvordan jeg jobber og hvor jeg eksisterer. Faktisk, ja. Når jeg jobber med pasienter. Ja, sammen med min medlemske. Det er jo helheten og tilnærmingen til hvordan jeg kan presentere for mine kollegaer og hvordan jeg kan jobbe med det. Hvordan jeg kan bruke det verktøyet som jeg har lært. Ja.